Oh, ja da. Oh. Ja da! Den var fin. Den var real. Nå ble jeg veldig glad. Ja. Da var det morgenen da. Morgens gråstrekk formiddagen. Ja da, og det har blitt litt kjølere vær. Det var jo varslet også. Det skulle være fint i går første dagen da. Men så skal det sky over, og det skal være sånn her noen dager fremover da. Men, vi får tåle det. Det er litt kaldt da. Så da er kaffe viktig. Så jeg har en sånn der termometer. Ja, nå har det krypet opp til 5 grader faktisk. Det var 4 i stad. Så da går det oppover. Kanskje vi får se 8-tallet i løpet av dagen. Ja, det har vært noe. Neida, men jeg har fått truga inn på litt frokost og gjort unna sånne typiske morgenaktiviteter, så da begynner det å krible i fiskefeberen da, vet du. Så det er litt kaldt da, så forhåper jeg er litt grann fart i fisken. Det skulle helst vært litt varmere, tror jeg, men ja. Vi må jo prøve, så jeg får gjøre klart sakene og komme meg i nærheten av vannkanten om ikke så lenge. Her sitter den. Ja da. Feil vei nå. Åh, det var dumt. Men ja, jeg fikk en fisk i hvert fall da. En sånn der passe ålreit steikfisk. 300 grammer. Ja. Det var bra. Kastet oppi, helt oppi strømmen der. Ja da. Den er sterk denne, altså. Han tok ikke mye i starten da.
Nei, det er ikke noe kjempe, par hundre gram. Så det, ja ja. Det er den der flua da, den streaking caddis har jeg satt på nå. Ja. Der, den blir i panna. Det er sånn, ja, greit. Den flua, streaking caddis, den er fin. Ja, nå har det blitt skikkelig guffent vær, gitt. Begynt å regne litt og blåse skikkelig hardt. Det kommer sånne vindkast som er ganske heavy. Men får jo fisk allikevel da. Men nå har jeg gått litt nedover det vassdraget som fra det vannet jeg fisket i går. For her er en del sånne fine sånne kulper. Det sto jo fisk overalt, ikke sant? Så det, og så har jeg sånn varme, den er god å ha, håndvarmere. Den bare varmer fingeren litt innimellom. Det må ikke være midtvinters for å varme fingeren sin, altså. Men uansett, det, i sånne kulper da, nedover så er jo, ja, snittet på fisken er jo gjerne ikke kjempestort, men av og til så står det en og annen kabbe da. Og jeg tenkte at nå som det er så guffent og kaldt, så er det større sjans for å i hvert fall få fisk da, i disse kulpene. Og da liksom, da får du jo dekt hele kulpen da i løpet av noen kast, ikke sant? Og da har i hvert fall fisken som er ute der, da har du sjans til å nå dem da. Så ja, jeg får prøve litt til, det kan jo hende det står en eller annen fin fisk ute her også. Samme størrelsen, par hundre gram, så da tror jeg det er mest den størrelsen den kulpen er sånn, så prøver jeg å finne et annet sted å fiske, for det, jeg vil ha litt større fisk altså. Ja, det er den størrelsen der da, så det er vel det som det er mest av den kulpen her, tenker jeg, så da jeg lurer på om jeg skal gå tilbake igjen til der hvor jeg fikk de litt fine i går. Det er sikkert flere fisker som søker inn i det innhoset der sånn. Så om han tar på fluer da, det er litt kult. Liksom på 1300 meter høyde og 3 varmegrader tenker jeg det er nå. Og litt regn i lufta og skikkelig sur vind. Så ja, ja, det er utrolig, men fluer, det liker dem. Jeg gikk forbi ei kaffestova på veien her. Det fristet litt å gå for en kaffekopp. Så da ordner vi oss det. Så ja, ja, ja. Åh, det skal bli godt.
grader. Og frisk austlig bris. Da det godt å ta seg en liten kaffepause. Og prøve å få litt grann varme. Men, kjenner jeg meg selv rett, så det ikke lange pauser som skal tilføre før jeg har lyst til å dra ut av fisken. Sånn, nå jeg tilbake igjen I det innoset som jeg fisket I går. Og en gang jeg kom hit, så så jeg en fisk da, som var oppe, så liksom ryggen på den. Ja, der den oppe igjen. Så det bak den der steinen der. Og der det en, det kan være den samme. Men den ser ordentlig fin ut. Så her må jeg tenke før jeg bare labber ned til vannkanten. Jeg må vinkle meg ordentlig. Her må jeg bare holde litt avstand til vannkanten, altså. Og være ytterst forsiktig. I en tabbe her sånn, så blåser jeg alt sammen. Og fisken piler under en stein og gjemmer seg. Så jeg får bare liste meg rolig hit. Så får vi se da. Kommer flua dit straks. Nei, han tok den ikke altså. Prøver en gang til da, hvis det ikke blir fluebytte. For den der spiser. Da må han... Du kan ikke kaste og kaste og kaste med samme flua. Se der. Den står der altså. Jeg bommet litt på kastet. Jeg vet ikke om det kommer på kamera, altså, men han den fin altså. Nei, nå har han fått tre forsøk med den caddisflua som sitter på. Ikke satt den. Da må vi flueboksen. Sånn. Nå har jeg satt på den der nymfa som jeg brukte I går. Får vi se da, kanskje han har lyst på den I stedet for.
flyttet seg litt til siden. Han tok ikke den nymfa heller da. Prøve den bibion kanskje da. Den funket jo god den nå. Ja ja, må bare prøve. Oi, der gikk den på gitt. Hva da? Jeg trodde... Han gikk på med en gang, så jeg trodde jeg hadde kilet stena fast i noen greier. Men... Ja, ja. Der satt den. Skal vi se. Yes, da ble det en fisk her også da. Den var ikke noe kjempestor, men den var ganske fin. Den en keeper i hvert fall. Så vi får lure oss litt lenger oppe i skråningen her, skal vi hilse på den. Ja da, det er sånn passe. 300 og et eller annet gram. Og han tok på den da. March Brown. Tok hun på. Så... ja. Jeg hadde nesten begynt å gi opp den kulpen her nå. Nå har jeg vært gjennom 18 fluebitter og alt mulig rart. Og jeg ser ikke et eneste vakarmer. Så jeg har nok skremt vekk det meste. Da var det en chad da som sto der. Så... ja, ja. Men jeg tror jeg skal gå og fiske litt andre plasser, så skal jeg prøve meg her igjen senere. For her sånn så kan jeg ikke herje for mye. Så... ja, ja. Nei, men det ble i hvert fall en her da. Så om den ikke var noe sånn kjempestor, så... jeg hadde lyst på å flue den også. Ja, ja. Tenkte jeg skulle lugne ned litt grann, og så fiske med litt med mark. Så fiske litt aktivt med marken da. Så ja, ja. Nei, jeg prøver litt med mark også. Nå er den oppe. Der ja. Der satt den.
se om vi klarer å få den hele veien inn da. Det er en ganske fin frisk løtta, altså. Ja da! Den er godkjent og vel så det. Ah, herlig! Det er så kornet, vet du. Det er liksom like gøy hver gang når den får fisk. Ja, ja. Vi får kikke på den. Så der. Der. Den er innenfor den. Det er i hvert fall halvkiloen. Så den takker vi jo bukke for. Ja, ja, han tok på marken den da. Og dupp på mark. Ja, ja, ja. Nei, det var gøy. Nettopp bort på marken. Man var litt grann forsiktig. Der sitter den. Ja da. Den er i hvert fall ikke noe særlig interessert i å bli med inn hit, altså. Skal være litt forsiktig med å snakke om at den virker så stor, for det er ofte de kjennes så svære ut, og så er de ikke det, men denne her kjennes fin ut, altså. Ja da. Ja da. Den var fin. Den var real. Nå ble jeg veldig glad. Åh, den må vi kikke på. Denne var pen. Ja, nå ble det litt ordentlig fisk. Skal vi ta en titt? Den! Den var fin. Den var skikkelig fin. Så det. Nei, jeg prøvde å være litt sånn nære, for jeg kjente jo, han kjentes jo veldig svær ut da. Men det gjør de jo mange ganger, og i hvert fall på fluer. For da har de liksom bare kroken så vidt i leppa. Sånn som denne her da, den har jo marken langt nede i svelget, ikke sant? Og da, det hemmer den jo litt mer da. Men uansett. Ja, ja. Den var ordentlig ålreit. Så det? Yes, herlig. Nå fikk jeg egentlig litt lyst til å finne fram vekta jeg nå. Jeg pleier ikke å være så nøye med vekta på fisken, men... Vi får se. $895. Ja.
Vi nærmer oss kiloen da. Det hadde vært litt gøy å fått kilosfisk også. Men, men. Ja, ja. Det bra. Det kaldt i dag. Så det er sånn ordentlig, ordentlig sur og guffen vind. Og nå vi nede på 2 grader. Så, ja, jeg følte meg som en sånn der frossent kjøttstykke. Så jeg har ligget et par timer i sovepåsene og prøvd å tine. Ja, spist litt godt med mat og bare fått litt varme i meg igjen. Så får prøve å driste meg ut en liten tur til. Det begynner å bli litt kvelden. Men borti der sånn, så er det noen viker som det kanskje er litt grann lunere. Så jeg skal prøve å sette meg der og fiske litt med mark. Og så har jeg litt lyst til å kanskje, hvis jeg orker, etterpå også prøve å harve. Særlig borti, det blir borti der. Det i den der lille kroken. Det går noen fin fisk der også. Og det særlig en som jeg har lyst til å bli bedre kjent med. Den som var oppe og vaka veldig mange ganger rett i nærheten av fluene mine. Men han hadde ikke lyst på de da. Men sånne fisker veldig selektive da. Den går og spiser akkurat en type insekter. Jeg aner ikke hva det for noe, for jeg klarer ikke å se dem. Jeg prøvde å rense og se på mageinnholdet på noen fisk også, men det var bare noe sånn svart gjørme, så det var umulig å tolke noe der sånn. Men, vi får se. Så, får prøve litt grann. Bare fiske litt med mark i hvert fall. Så finne en litt lunere krok bort her og ja, se om nei, det går an å fiske litt der. Kort oppsummering. Null fisk på kveldsturen. Det ble ikke veldig lenge da. Har vi litt 20 minutter eller noe sånt. Så blir fort mørkt nå. Så ja, jeg har lyst til å prøve å harve. Så da blir det, tenker jeg. En liten kopp kaffe først, og så harving skal jeg prøve. Ja, får prøve å gi harvefiske et lite forsøk også da. Så det, men det litt vrient da å filme når det så mørkt som det nå. Jeg har ikke nok tatt med meg lampen, den som jeg lyser med akkurat nå. Så jeg kan jo bruke den. Men litt av greia da, det det at hvis jeg begynner å tenne den bort ved vannkanten her, hvis jeg får på en fisk, da betyr det at jeg kommer til å få én fisk og ingen fler. Så jeg må gruble litt, tenke. Det kan hende det såpass surt og kaldt at det holder med å bare få en fisk og bare kutte den. Men ja, så må jeg liksom finne et sted å sette den og sånn da, fordi det bare sånn litt av lampe som jeg må, ja, hvis jeg setter den bak en stein, ikke sant, så hjelper det ingenting. Så jeg kan ikke drive og styre for mye borte i vannkanten her heller, for da har jeg skremt bort fisken da også, og det liksom, hvis jeg skremmer bort all fisken, så er det jo ikke noe poeng i noen ting. Så, nei da, men jeg har i hvert fall lyst til å prøve det, så får jeg se hva jeg ender opp med film da. Så hvis det i det hele tatt, om jeg får noen fisk eller ikke, det vet jeg jo ikke. Så, men, ja, jeg prøver det, så får vi se. Fikk jeg joggen opp første kastet. Tok akkurat 7 sekunder, så nappet det. Jeg har ikke strammet opp enda, så jeg vet ikke om han sitter. Men jeg kan ikke drive med lys nå, så jeg kan ikke
blåse muligheten på første forsøket. Det første kastet. Skal vi se. Ja da, den sitter. Den sitter. Nydelig. Ja, da ble det litt radioprogram da. Jeg får vise frem fisken etterpå. Ok, nå må jeg bare ta en pause. Harving på fjellet, det funker. Jeg har bært med meg fangsten opp hit, og jeg ikke ferdig med å fiske. Så skal vi se, da har jeg en på, jeg har kakaen også. Den fikk jeg nå nettopp. Der, bælfeit fining. Det var en. Og så, så fikk jeg en, den var litt tynn. Så den kanskje fjellreven skal få. Så men han har lengden i orden da, men den var, den er sånn kattematt. Her er en. En til. Helt ok fisk. Og så skal det være, der var den, den sklaut av hoven, der. Minst en halv kilo. Nei, det var den med sena på det, den har jeg fått den. Der er den, den siste. Så, det er knallfine fisker. Det er også skikkelig sånne feite kubber, vet du. Så disse frotser i mat og har det veldig fint. Så her tenker jeg det finnes enda større. Så jeg fikk tre stykker inne i den der kulpen. Og så første kastet beit med en gang. Og så hadde sveiva liksom bare bitt litt og buff, så satt den. Og så andre kastet så hadde jeg napp, den fikk jeg ikke. Tredje kastet hadde jeg napp, den fikk jeg heller ikke. Og så ble det litt sånn stille, egentlig. Og kastet en del ganger. Og så uten noen napp, men så fikk jeg en til da. Ja, jeg fikk egentlig to til. Og så gikk jeg litt på utsida av den kulpen, og der hadde jeg napp. Første kastet. Den fikk jeg ikke. Og så andre kastet, napp igjen. Og det var den som satt på snøret her nå. Neida, så harving altså, det er mulig du har hørt meg snakke om harving, sett noe innlegg, men uansett, det er så bra, det er så bra harve. Og nå er vi på 1300 og et eller annet meters høyde, det er september, det er dritkaldt, men akkurat nå så fryser jeg ikke, for jeg glemmer å fryse. Så ja, uansett, jeg må fortsette litt til, men men det blir så mye svart skjerm og radioprogram bare, så jeg har kamera og lampa sånn stående klart, og så får jeg på en sånn ordentlig breiflab, så da blåser jeg om jeg ødelegger for noe mer fisking. Så uansett da, så da skal jeg sette på kamera, hvis jeg får noe sånn, men jeg må kroke den da, så jeg kjenner at det liksom virkelig er noe tungt i andre enden. Nei. Ja. Nå skal vi ta titt på en fin fisk. Titt på en fin fisk. Sjekk den da. Den er feit. Den er godt over kiloen også. Så, oi, ja, jeg har kakaen også selv om han spreller litt, jeg er litt krampig. Så, jeg angrer litt på at ikke jeg filmet han da. Det var litt sånn der, ja, det var
så vrient å få det til, og så skjer ting jeg må liksom... Når jeg først får den på da, vet du, så må jeg prøve å berge nå, jeg driver og styrer med kamera og sånn. Allikevel. Men den der altså. Den... Den var real. Det var skikkelig fin fisk. Jeg tok jo ikke med meg vekta hit da. Men... han I hvert fall... I hvert fall ikke noe under en kilo. Og tipper han litt over, ja. Så... Det var en ordentlig fin her. Så... Han blir liksom litt sånn... Nei, det gøy. Det veldig gøy. Jeg får ta veien den største, den karen der. 1250 gram. Ja, jeg happy med det jeg. Ja, det moro også når det blir liksom over kiloen og vel så det. Ja, moro det uansett, men det klart det jo ekstra gøy når de litt store. Ja. Fantastisk. Ja, det her ble kveldens harvefangst. Det noe av det kuleste jeg har vært med på en stund. Dette var heftige greier altså. Og så så mye napp som jeg har hatt. Jeg har ikke tall på hvor mye napp jeg har hatt. Det var liksom sånn at hadde jeg tatt 5 kast, vet du, og ikke det skjedde noe, så begynte jeg liksom å lure på hva som skjer nå. Er det liksom helt over nå, eller? Men så nappet jeg igjen. Men det som var litt sånn der snodig, de nappet ikke på en sånn måte som jeg er vant til fra marka hjemme, liksom. Der er jo ofte at de plasker når de napper. Det litt alt mulig der, alt fra et lite lugg til du kjenner det napper og sånn. Men de her sånn, de bare hogger akkurat som du fisker med sluk, liksom. Jeg skjønner ikke nesten hvordan de får det til, for de lagde ikke noe lyd. Og så bare sånn skikkelig hogg, du bare røkka i stangen. Og det liksom litt dumt da, fordi at det jo sånn med harving, at du med en gang fisken tar, så må du være liksom lynkjapp med å senke stangen, åpne bøyene på snella og la fisken få ta byttet sitt og svømme av gårde med det uten at den merker noen motstand. Så da drar den bare med seg sene fra en åpen snelle. Men, og det veldig ofte det at når du røsker i stangen, da merker også fisken det da. Og da skjønner den med en gang at det noe ugler i mosen, og så spytter den ut margen. Og det skjedde altså snørr og 40 ganger i kveld, altså. Det var hele tiden, altså det nappa og det nappa og det nappa. Og hadde jeg fått all den fisken som nappa i dag, da tror jeg måtte gå 2 turer ned igjen fra fjellet også for å bære med meg alt sammen. Så det kanskje like greit at ikke jeg fikk noen flere. Men uansett da, dette var kult altså. Den der 1,250 veier den til. Og så, det jo noen flere fine her da. Den der ikke så halvgæren den. Den jo snuser jo på 8 hektar eller noe sånt kanskje. Og så, der en fin en. Den ganske pen. Og så, men jeg fikk noen som var sånne tynne, sånn som den. Den der var veldig tynn. Og så tror jeg fikk en til også. Jo, den der. Og se lengden på den, vet du. Hadde den vært i kondisjonen, så hadde det vært kilosfisk dette også. Men dette her, jeg vet ikke helt hvorfor det sånn, jeg. Noen av dem jo helfeite, da. Se den da, den jo liksom trill rundt. Og den feit, og
Her er en fighting, og det er liksom nesten så de har sånne valker, ikke sant? Så det er ikke noe tvil om at det er meget gunstige forhold for fisken her. Og når de blir sånn, så kan de nok vokse seg veldig store også, for de frotser i mat altså, når de blir sånn. Men disse her, jeg antar at det er sånne som, som har gitt i fjor, og så har de aldri egentlig klart å hente seg inn igjen. Det er sikkert det som skjer. Men nå er ikke jeg noe fiskebiolog, så jeg har ikke noe bedre svar enn akkurat det. Men dette var gøy altså. Og nå har jeg brukt den her da, den der Centaurus-stanga, den ultralette, med den iFishband lille tusensnella. Jeg har egentlig, det er første gangen jeg bruker den på harving. Fordi jeg har liksom tenkt at den er litt for myk og litt for lett. Jeg liker, trodde jeg i hvert fall, litt grann stivere stenger, for marktuga blir ganske stor. Men ja, jeg skal innrømme at jeg tok litt feil der, fordi den var, altså den var helt utrolig god harvestang, altså. Den var altså, den var så god å harve med. Jeg kastet veldig langt. Og alt det greiene er sånn, det er så følsom og så fin å harve med. Så det er en god harvestang, altså, hvis du er interessert i å ha det. Og den er jo superfin, vet du, til alt sånn der lett fiske. Jeg pleier å bruke den liksom bare med 2-3 marker på, og så kaste i vak og så videre, og så en liten spinner og sånt da, ikke sant? Det er noe helt nydelig til. Men den var også knallgod å harve med. Og den snella også, bremsen på den snella, når jeg kjørte den fisken der sånn, og så kattemyk brems. Det er den største fisken jeg har fått på den snella, og det var liksom 0,0 problem å kjøre nærkamp med den altså, i mørket og alt det greiene her sånn. Meget godt fornøyd. Så det er jeg glad vi har i nettbutikken vår, fishking.no, at vi har dette fine utstyret. Så du kan jo skaffe deg det også da, hvis du har lyst på det. Så Ja. Jeg tror kanskje vi må ha denne inn som et sånn alternativ også i harvefiskepakka våre. Der ligger det en 7-fotstang. Den er veldig god å harve med den også. Og den er jo litt mer sånn all-round-stang også. Til liksom hvis du har lyst til å fiske med dupp og litt grann tyngre greier, så er den stangen helt nydelig til det. Så, men jeg tror vi skal prøve å få lagt inn det settet her. Centaurus-stanga og den iFishband-snella som et alternativ der, sånn. Den finnes jo i den smygfiskepakken. Det gjør den jo. Så du får jo tak inn der. Og så er den jo bare som et sett også da, hvis du har lyst på, hvis du har alt annet du trenger fra før med hov og alt sammen, så har vi den som sett. Altså alt er jo løst også, men som sett da, med stang, snelle og sene også. Så ja. Nei, og så hov da, ikke sant? Det må man jo ha med seg. Jeg hadde slitet med den der også hvis ikke jeg hadde hatt hov i kveld. Og hadde den ryket, da hadde jeg måtte ringe psykiatrisk, tror jeg. Og bedt om en innleggelse. Men, nei. Helt fantastisk. Og nå skal jeg rense all fisken. Men den der, den skal jeg donere til fjellreven, tenker jeg. For den der tror jeg ikke er noe særlig til matfisk. Jeg så en fjellrev her i stad. Prøvde å filme den. Jeg er usikker på om det ble noe av det.
så det må jeg se på når jeg kom hjem. For det var jo køla mørkt, jeg prøvde å lyse på den og alt det greiene her sånn. Men den drev og luska rundt meg, vet du. Han kjente at her lukter det fisk. Og de er jo ikke så veldig sky heller da, så... Men det var gøy å se i hvert fall. Jeg har ikke sett fjellrøy på mange år, jeg. Så det var en kul opplevelse også. Så det, ja ja. Nei, men nå må jeg rense fisk, og sånn at jeg tar vare på fangsten min, for dette her er delikatessemat som skal bli med hjem. Ja, ja, ja. Ja, ja. Da er vi på... grader. Ja, nå står det en der. Jeg har kanskje varmet den opp litt. Den var null når jeg plukket den opp. Uansett så er det passekaldt. Men ja, ja. Hvis du sliter med å få fisk, og det er surt og guffent og kald vind, så kan du prøve å harve, vet du. Da biter det. Nei, nå skal jeg krype inn i suiten min og... Og legger meg ned på å sove ut etter dagens økter. Tar ned i morgen tidlig. Ja, det her det var del nummer to fra denne fjellturen her sånn. Har du ikke sett del 1, så finnes den. Og del 3 også. Finnes, så se gjerne alt sammen hvis ikke du har sett det enda. Så det ble masse fin fisk, vet du, i alle delene. Og litt tips og triks kanskje, gjennom hele turen. Og ser du på YouTube, så er det veldig hyggelig da, hvis du trykker på abonner-knappen, ding, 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 så får du med deg det som vi legger ut. Og når du trenger fiskeutstyr, så er det på fishking.no du skaffer av det. Masse fint utstyr der, og blant annet alt du trenger til å bedrive fluodupp, både til fjells og i skogen og elver overalt. Helt fra enkelte fluer og dupper og så videre, til fulle pakker med alt som er. Stang, snelle, sene, hov, brille, flue, bomblupper, alt som er. Og så finnes det også pakker da, med kun fluer og bomblupper. Så mye fint å få tak i. Så har du lyst til å prøve dette her sånn selv, så er det fishking.no du finner utstyret. Ok, hei også!